I den barnehagen her, her på Svalbard samler de inn penger til TV-aksjonen på en litt spesiell måte. Bli med på regnskapsjakt. Jeg lager en unge reinse. Hvor mange har vært med på regnskapsjakt før da? Har dere vært med på regnskapsjakt alle sammen? Femåringene i Polarflokken barnehage er klare til å reise på reinsdyrjakt. Kristoffer reinsdyrjakt. Og jeg har nettopp snakket med jegeren i telefon. Hva? Han har funnet dyr til oss. Er dere klare? Ja. Heldigvis slipper vi å være med på selve skuddet, men resten av tilberedningen får vi være med på. Det vi skal gjøre nå, unger, vi skal ta og legge rein på rygg, og så skal vi begynne å skjære den og få ut magen. Ja. Så skal vi skjære løs rumpa, og så skal vi finne den. Og da trenger jeg hjelp av dere. Hvis dere kommer hit og ser rommet. Her, nå har jeg begynt å åpne rein. Så ser dere... Jeg skal bare skjære rein til den. Er det skummelt? Nei. Da er kjøttet på plass, men grønnsaker trengs det for å lage sånn. Alle de varene som ligger oppe i vognen her, har vi fått gratis av butikken. Tusen takk. Vær så god og lykke til. Ella og Tella Sofie hjelper til å lage sånn. Og de vet at de som har mistet huset sitt trenger hjelp. De må bo i sånn telt hele tiden for hus. Men hvorfor hjelper vi dem da? Fordi da får de sammenlige hus. De trenger alle de her pengene. De kan ikke få alle sine penger. Da kan jo ikke vi kjøpe mat, da dør vi jo. Men de kan få litt penger? Ja. Da er alt klart, og foreldrene på plass for å kjøpe reinsdyrsodd. 100 kroner. Sånn. Hvor mye tror dere dere får inn i dag? I fjor fikk vi nesten 8000, så vi håper vi slår det i hvert fall. Love. Er den verdt 100 kroner? Å ja. Det var det minste den var verdt. Tror dere det kommer inn masse penger i dag? Helt sikkert. Det er jo mer unger for hvert år, og alle som får hvert år i dag, så i dag må det være new record, tror jeg. Super fantastisk. En verdt 100 kroner? Til inntekt for TV-aksjon, selvsagt. Til hadde vært en ansetning, også selvsagt, ja. Da er kvelden over i barnehagen, og det er bare én ting igjen å gjøre. Jeg tror det er fantastisk å ta 9-11.